free bus for children to the other side of the street. Free bus just to have the experience of this tourist bus. So the bus is gratis. You can just take it to the other side where the activity is. And I promise you, a lot of children are having fun just to go in that bus. We are also going to jump into the bus. It's coming. Like that, to hug them for me. Se der borte. Pappa, det var egentlig litt speiset. Ja. Skal jeg kjøre til høyre? Vil vi? Nei. Ja, se. Mamma? Ja. Hvem kjører? Nei, jeg. Mamma, hvem kjører? Så nå min mer. Nei, kanskje noen nede kjører. Jeg tror det er en som sitter rett her. Ja. Se nå for han, som er rett opp, min mer. Nei, ikke du. Skal vi dra med oss hoppe i trampoline og sånt? Det er en stopp for vel her enn du som...
Ja.